Jeg tror dessverre at kriminalitet i byggebransjen er utbredt. Og en ting er det vi tenker på som det tradisjonelle svartarbeidet. Det tror jeg du ser veldig mye av i privatmarkedet, i det private oppussingsmarkedet. Der tror jeg ikke det er lett å være den seriøse aktøren og skal slåss om de riktige jobbene. Proffmarkedet, som for så vidt jeg representerer, der tror jeg nok det skjer på en litt annen måte, naturlig nok. Og dessverre er jeg redd for at vi omgir oss med alt for mange useriøse aktører i markedet, og som det også er vanskelig å avdekke. Litt usikker på det. Det fremgår som om dette er et stigende problem. Det har jo alltid vært mye røveri i byggebransjen, men nå virker det som kriminaliteten er mye mer organisert, og det er jo et stort problem for oss som prøver å drive en seriøs virksomhet. Kriminalitet har blitt et veldig stort problem i byggebransjen, særlig i de større byene. Her i Oslo så har vi mange eksempler på grov sosial dumping, moms- og fakturasvindel, skatteunndragelser, hvitvasking, vold og trusler, arbeidsmiljøkriminalitet, menneskehandel, både i form av tvangsarbeid, men vi har også eksempler på entreprenører som har drivet med prostitusjon i tillegg til å være inne på byggeplassene til flere av de største entreprenørene her i Oslo. Av og til så møter vi jo konkurrenter som har kriminert lave priser, så da kan vi jo mistenke at det er noe humbug. Jeg har ikke sett noen bli skutt enda, men bortsett fra det så har jeg sett det meste. Og det er blitt en situasjon som rett og slett er ute av kontroll. Og en ukontrollerbar situasjon, det er ikke noe man kan kontrollere seg bort fra. Derfor er det viktig nå at bransjen får strukturerende tiltak som gjør at de satser på kompetanse, kvalitet og produktivitet i stedet for lavlønnsstrategier og sosial dumping som forretningsidé. Og det krever et fokusskifte i hele bransjen. Og der er det viktig at det offentlige går foran, både som et eksempel og ved å stille krav. Belønne de arbeidsgiverne som satser på å investere i arbeidskraften i stedet for å tenke at man bare skal bruke arbeidskraft som en hyllemetervare. Dette er et utfordring som en ser komme i større og større grad, og bransjen er i forkant. Jeg mener at bransjen tar problemet svært alvorlig, og spesielt så synes jeg jo BNL har vært på banen nå i det siste året for å sette søkelyset på problematikken. Men jeg tror det er utrolig viktig at vi plasserer ansvaret der det faktisk hører hjemme, og da peker jeg på myndighetene.